Velkommen til Boktips Live og dette møte med Torbjørn Jagland. Torbjørn Jaglands politiske karriere svimlende. Fra en oppvekst i enkle kår i Lier har han gått veien via AUF-leder til partisekretær og partiformann i Arbeiderpartiet. Han har vært utenriksminister, statsminister og stortingspresident. Og senere var han også leder av Nobelpriskomiteen og generalsekretær i Europarådet. Hans politiske liv speiler på mange måter den historiske utviklingen i Norge og Europa det siste halve århundret. Denne uka det 25 år siden han ble statsminister, og denne uka har hans andre del av memoarene hans kommet ut. Boken heter År i fred og ufred. Nå kommer det altså en mann som har vært statsminister, stortingspresident, utenriksminister, generalsekretær. Hvis ikke han får kjempeapplaus, så kommer han ikke opp. Ta godt imot Torbjørn Jagland! Hallo. Velkommen og gratulerer med en ny bok. Ja, tusen takk. Du kunne godt ha spurt meg om isbading. Ja, hvordan fordi, er det med fordi det? Fordi drev jeg faktisk med, og jeg utviklet min egen... Da vi bodde veldig mye nede i Risør og bosatte oss der etter hvert. Ja. Og da drev jeg med isbading, og jeg utviklet min egen teori for det, hvor sunt det var. Og det var det at når kroppen kommer ned i sånt kaldt vann, så tror den at den skal dø. Ja. Så den mobiliserer voldsomt mot... Og det veldig sunt. Og da kona mi hørte om den teorien, så sa hun at nei, heretter, så forlanger jeg at du skal ha et tau rundt maven her, og jeg skal stå på brygget og holde i det, i tilfelle de dør. Men så jeg liksom hvor langt ned det var til vannet. Mm. Og hvis jeg liksom skulle krepere der, så hadde jo ikke hun noen sjanse til å dra meg opp. Hun hadde ikke klart å dra deg opp, nei. Så da ga jeg egentlig opp det. Du droppet isbadingen? Ja, men så hentet det noe veldig hyggelig. Dette det kan det. Bli langt, folkens. Og det var det at på 50-årsdagen min så fikk jeg en bastu av Arya Sayonma, som hun installerte i huset, og det som da jeg begynte med var å selvfølgelig ta bastu og hoppe rett ut i snøen. Og det veldig sunt. Ja. Men jeg kan ikke skrive bok om det. Nei. Og du har, applaus til Torbjørn, isbaderen. Men du har skrevet om veldig mye annet og veldig interessant, og du begynner med et, synes jeg, veldig viktig spørsmål. Hvor ble det av solidariteten i det norske samfunnet? Og du sterkt kritisk til en sånn New Labour-utvikling. Fortell litt om det. Ja, jeg veldig kritisk til det som skjedde med introduksjonen av dette som heter public management, som egentlig ikke var noe annet enn at den offentlige sektor, altså offentlige tjenestetilbud som sykehus og så videre, skulle styres etter markedsprinsipper. Det tror jeg har ført til mange uheldige ting, og det har blant annet ført til noe som nå på topp av agendaen, nemlig enorm lønnsøkning fra lederne i alle statsbedrifter og i kommuner og overalt. Man har drevet dette opp, blitt en sånn lønnsspiral som har kommet helt ut av kontroll, etter min oppfatning. Så det har ikke vært bra for samfunnet, men så er det også noe annet som jeg er opptatt av, nemlig det at velferdsstaten vår jo fantastisk fin. Da jeg var stortingspresident, så ba jeg om en utredning om hvor det egentlig pengene går. Og det som var ganske egentlig hadde jeg mistanke om det, men som var sjokkerende for meg, det var at pengene gikk systematisk til de som allerede hadde mye. Ja. Mm. Ikke sant? Så det ble ikke noe igjen til de fattige. Nei. For når alle partiene hadde fakturert sine krav på statsbudsjettet, så var det ikke noe igjen til dem. Og dessuten en annen ting, at jeg så på utviklingen av lobbyvirksomheten, og den var jo fenomenal. Men hvem det som har råd til å betale for lobbying? Jo, det jo de som har mye fra før det også. Mm. Så det ble ikke noe igjen til de fattige. Og derfor har vi en utvikling i vårt samfunn og i
de fleste velferdsstatene i Europa, der det blir flere og flere fattige barn, blant annet. Så det er ikke så vanskelig å forklare, men det er selvfølgelig vanskelig å få gjort noe med. Jo, men du begynner jo med, altså dette bindet begynner i det du har gitt tronen videre, hvis jeg kan si det sånn, til Jens Stoltenberg. Og han og deler av partiet var da veldig inspirert av Tony Blair og hans New Labour og spinndoktorer på en måte. Er det det som er roten til den utviklingen vi har sett? Ja, ikke bare det, men det er en vesentlig del av det, etter min oppfatning, og det er det jeg prøver å forklare. Men jeg ser jo nå at dette snur om, og man prøver å tilbakekalle en del av det som skjedde, og det synes jeg er positivt. Ja. Vi må snakke litt om de mest betente tingene, tenkte jeg, for det har vært mye morsom mediestyr akkurat nå. Hvis vi kan begynne da med Jens Stoltenberg, i forrige bind så skrev de også om en del av den maktkampen og ganske ufyselig renkespill. Men også i denne boken så kan det virke som om du hevder at da Jens foreslo for deg at du ikke skulle bli gjenvalgt til Stortinget, men kanskje gå for generalsekretær i Europarådet, så virker det som at han og noen med ham hadde tenkt ut dette var innmari smart, for da kommer han ut av Stortinget, og han får jo aldri den jobben heller. Er det sånn? Ja, det var jo en embedsmann i UD ja. Som kom med en sånn sleivete, eller morsom replikk. Ja. Vi må jo ha litt morsomheter også, som Gro en gang sa i en valgkamp. Nå må vi få mer humor inn i valgkampen, og da svarte Einar Førde, ja, da Gro sier det, da er det alvor. Nei, men det var bare en fleip. Men det var vel litt alvor bak denne spøken også? Det kunne ha vært, fordi embedsmannen i UD visste jo hvor usedvanlig vanskelig. Han påstod at det ville være umulig for meg å bli valgt, fordi de som valgte i parlamentarforsamlingen, de hadde den jobben på rotasjon. Ja. Bare si det at ikke sant, det var Jens Stoltenberg som foreslo for han droppe ut av Stortinget, så kan vi heller prøve å skaffe denne jobben. Ja. Og så er det umulig egentlig. Ja, egentlig så, ja. Så man det som umulig. Og det var egentlig det hvis man tenkte at denne rotasjonen skulle fortsette, for det var ikke liksom sosialistgruppens tur. Men så var det jo det at regjeringene bestemte seg for at de skulle måtte ha en annen person. Mm. Det var Carl Bildt, Sveriges utenriksminister, som ledet ministerkomiteen, og han gikk veldig klart inn for meg, og at det skulle komme igjen med regjeringserfaring og en bredere erfaring enn bare å være parlamentariker da. Så det er klart at det var en viktig grunn ved siden av at jeg hadde veldig mye kontakter rundt omkring i Europa som støttet opp om denne valgkampen. Men vil det si at Jens var deppa da du fikk den jobben? Nei, jeg tror ikke det. Bare si det nå, det er mellom oss. Nei, altså, jeg må understreke at akkurat den der, den kom ikke fra han, den kom fra en i utenriksdepartementet som kjente til prosessene. Så jeg tror ikke det var sånn altså. Men vi skal avslutte med Jens, men det er klart, dere har jo vært både gode kolleger og alt sånn, men du er også relativt kritisk til hans rolle nå som generalsekretær, og hvordan NATO har utviklet seg. Fortell litt om det. Ja, altså denne boka her dreier seg jo om de siste 20 årene, og det handler veldig mye om utenrikspolitikk, for det var jo det jeg drev med hele tiden. Og hvis vi tenker over det, så har dette vært utrolig dramatiske år, som har fått dramatiske konsekvenser som vi ser hver eneste dag nå. Invasjonen i Afghanistan, sammenbruddet etter 20 år i Afghanistan, borgerkrigen i Syria, bombingen av Libya, og regim, at landet bare falt sammen. Mm. Bare et lite eksempel. Vi ser bare begynnelsen på de problemene dette har skapt.
det var tusen av mennesker som var som tjent for Gaddafi i Libya fra Mali. Mm. Da Gaddafis regime falt sammen, hva gjorde de? De dro hjem til Mali og startet, ble med i opprøret der. Og tro meg, det neste oppmarsjområdet for terrorismen vil være i dette området, i Sahelbeltet i Afrika. Vi ser det allerede nå. Så dette her, disse borgerkrigene som vi delvis har medskyldig i, og som har skapt flyktningstrømmer, så vi klarer ikke å ta det inn over oss. Hva dette har ført til. Det er 1,5 millioner flyktninger i Libanon, en stat som er på randen av å falle sammen også. Det er 1,5 millioner flyktninger i Jordan, et veldig fattig land. Det er 3 millioner i Tyrkia. Og hvor mange vil det komme fra Afghanistan? Nå fryser de ihjel i skogene i Polen, for de prøver å komme seg via Hviterussland til Polen. Mens det er tusenvis av mennesker som ligger på strendene i Hellas. Vi snakker ikke om det. Vi vil ikke ha noe snakk om det. Vi vil ikke ha noe snakk om hva vi var med på. Og denne forferdelige bombingen av Libya, som vi var med på. Ja, fortell litt. Nå, for jeg skulle egentlig ha deg til å angripe Jens Stoltenberg, men det ble litt mye. Men hvis du forteller litt om bombingen i Libya, fordi det er ikke alle av oss som er helt sånn klar over hvor fort det gikk, og hva som skjedde rundt det, og det skriver du jo en del om. Ja, altså jeg hadde jo vært leder av Stortingets utenrikskomité. Jeg hadde vært stortingspresident. Jeg kjente veldig godt til hva som stod i grunnloven og i Stortingets forretningsordning om hvordan utenrikspolitikken skulle føres, og hvilke konsultasjoner man måtte ha med Stortinget. Det som skjedde var jo at beslutningen nærmest ble tatt på SMS og på mobiltelefon, og gå til krig. Mm. Skal vi gå til krig? Ja, nei, på SMS. Og det var overtydelig at hensikten med dette egentlig var såkalt regimeendring. Begrunnelsen var selvfølgelig at det var fare for et folkemord, og derfor satte FN opp, altså ga autorisasjon til å ha en flyforbudssone, men det ble ganske fort klart at planen var regimeendring. Det prøvde man seg på i Afghanistan. Vi hadde 10 år bak oss, hvor dårlig det gikk. Som man burde ha lært, ja. Mener du? Det samme i Irak. Da amerikanerne invaderte uten FN-mandat, og hadde ingen plan om hva som kunne skje etterpå. Det ble borgerkrig. Hvem var det som startet borgerkrigen? Det var IS. Mm. Det var sunnimuslimene som ble satt til side av det nye regimet som kom. Det var de som startet IS for å ta hevn over shia-muslimene som fikk makten i Irak. Så det, men alt dette som skjedde, det har sin forklaring. Og vi må forstå hvorfor det skjedde, og det er det jeg da prøver å skrive om, og som jeg er veldig kritisk til da, altså hvis du skal ha meg til å si det. Så. Ja, det vil jeg si at du, men du beskriver jo det også enda tydeligere, fordi den første gangen i ditt liv, og nesten siste, du var litt tvilende nå ved siste valget, men det førte til at du gikk over til et annet parti, det er jo uhørt i Arbeiderpartiet egentlig, er det ikke det? Altså, du stemte på et annet parti. Ja, og derfor så ville jeg ikke si det til noen, for jeg ville ikke liksom bruke det rett foran et valg, men jeg hadde ikke samvittighet til noe annet. Og så hvem skal jeg stemme på? Alle var jo med på det, inklusive pressen, heiet jo dette fram. Mm. Men så jeg det at SV tross alt snudde da de skjønte at det var hensikten var et regimeendring som ikke hadde autorisasjon fra FNs sikkerhetsråd. Mm. Så derfor så gjorde jeg det da. Jeg gjorde, har ikke gjort det siden, og har, tror ikke jeg det tenkte. Står, nei, da, men det står at du var litt grann tvilende ved dette valget også. Eller har jeg lest ja, nei, ja, det er alltid sånn at for meg er sosialdemokratiet noe stadig, noe som er der. Lederne kommer og går som en sånn
på en revyscene, så jeg forholder meg ikke til det. Jeg forholder meg til sosialdemokrati som idé, og det, den tror jeg fortsatt lever. Du har min fulle sympati, men vi skal gå til noe helt annet. Du var jo også i vel 12 år leder for Nobelpriskomiteen, og der har det også blitt bråk denne uka, fordi for det første så skriver du det at her er det 50 års taushetsplikt på alt komiteens arbeid. Og for meg var det litt overraskende da at du likevel er løsmunnet, eller hva man skal si, om hva du syns om de forskjellige her da, prisene. Men det skal jeg ikke ta nå akkurat, for jeg skal heller ta Jonas Gahr Støre. For du beskriver veldig interessant da Liu Xiaobo, hvordan uttaler du det? Chabot, det er ikke lett. Fikk prisen, eller skulle dere vurdert om han skulle få prisen? Da fikk du noen kommentarer fra Jonas Gahr Støre, vår nye statsminister. Kan du ikke fortelle litt om det? Jo, men først må jeg korrigere deg. Ja, og det er at jeg har holdt sekretessen i komiteen helt og holdent. Jeg har ikke skrevet noe om prisene som ikke er kjent. Det som jeg har skrevet om arbeid i komiteen eller som ikke har med prisene å gjøre, det er ikke sekretess eller hemmelighold rundt. Jeg skulle bare erte der. Men jeg synes det er viktig å, når jeg trukket fram den episoden der som du nevnte, og det er mange andre ting også, så er det for å beskrive hvor vanskelig det egentlig er for Nobelkomiteen å være uavhengig. Mm. Når du får, alle forlanger at vi skal være uavhengig, men om nødvendig så forsøker de å påvirke i det stille. Og det som skjedde da med den prisen til Liu Xiaobo, det var jo da at før vi skulle gi det, så det er klart at det var en utrolig tung beslutning å ta, men vi mente det var nødvendig og riktig. Men før vi tok beslutningen, så var jeg i FN-hovedkvarteret, som jeg var en gang i året, på den høynivå-uken der. Og da traff Jonas Gahr Støre, kom rett ut fra møte med den kinesiske utenriksministeren, og han hadde da advart kraftig mot at en kinesisk opposisjonell skulle få fredsprisen, og det kunne gå utover forhandlingen om handelsavtalen mellom Kina og Norge. Så da, og så kommer Jonas Gahr Støre ut, og jeg går forbi, det var et sammentreff rett og slett, og så forteller han dette til meg. Og det er klart at det måtte jeg jo merke meg, at han gjorde det, det er jo klart det. Og han hadde også en gang tidligere på et arrangement her i Oslo kommet med en bemerkning om dette her. Ja, dere har vel ikke tenkt å utlegge vårt forhold til, eller ødelegge vårt forhold til dette store landet, sa han da. Ja, nå er det noen som sier at det er litt tvil om hva som ble sagt, men det er jo ikke det, fordi at det var grunnen til at dette borti New York kom ut, det var jo at det sto andre rundt og hørte det. Ja. Og dermed så kom det ut til pressen den gangen. Sånn at det er, og det har vært mange andre ting også, som gjør at det er ikke lett å utøve dette som et, altså, å være uavhengig. Nei, men det er klart, men hva, du som selv har vært utenriksminister, hvis det var omvendt da, at denne Jonas Gahr Støre var i Nobelpriskomiteen, og så vet du, som akkurat har hatt møte med Kina, at dette blir bråk. Er det ikke greit å bare si da, hallo Jonas, kunne du droppe og ødelegge forholdet vårt til? Jo, jeg kan godt, jeg påstår ikke at han aktivt forsøkte å øve press på meg, det har jeg ikke noen tanker om, men det som man kanskje bør tenke på, det er at hvis han følte det som et press fra den kinesiske utenriksminister, så hvordan skulle jeg føle det? Mm. Hvordan skulle hvert menneske føle det at hvis du, når du står foran en beslutning, og så får du høre at den beslutningen du er i ferd med å ta, den vil sette landets økonomiske interesser i spill? Det er klart, det er ikke så enkelt det. Nei, nei.
Jeg synes jo det mye interessant rundt Nobelpriskomiteen, men jeg også morsomt at du skriver litt om sekretæren som vanligvis ikke satte sitt lys under en kjeppe, Geir Lundestad. Fortell litt om han og forholdet dere mellom. Vi hadde jo et veldig greit forhold, og han, men han var jo fra Nord-Norge da, hadde en, han hadde en... Det ikke det verste med han, det. Nei, nei, altså, han hadde en... Det vil si, der har jo en veldig direkte form, ja. Og det hadde han også. Ja. Og så han var jo veldig frimodig i komiteen, ja. Mens jeg måtte jo insistere på at han ikke var medlem. Det var fem medlemmer som var valgt av Stortinget, og han var ikke det, og det... Det kom like overraskende hver gang på. Ja, du kan si det. Men du skriver jo også veldig interessant om en av de Nobelprisene som har vært mest kontroversiell i din tid, Obama-utdelingen. Og du skriver at vår nye kulturminister, Trettebergstuen, formulerte noe sånn som at hun fniste av avgjørelsen. Fortell om hvordan du ser på dette. Ja, jeg forstår at det var et kontroversielt valg for så vidt, fordi han var jo så kontroversiell i USA, og det spilte med en gang over på oss her i Norge. Det er jo sånn det er. Men vi måtte jo se på de faktiske forhold. Og jeg kan bare nevne en ting. Siden nå det er veldig mye debatt om at Norge, dette med forbudstraktaten mot atomvåpen, som er litt kontroversiell, ikke sant? Hvorfor har den kommet? Hvorfor har det kommet opp at så mange land har ratifisert den og er blitt internasjonal lov? Jo, det er en direkte protest mot at stormaktene ikke har overholdt sine forpliktelser under ikke-spredningsavtalen om atomvåpen fra 1969. Og der står det følgende. Alle land som ikke har atomvåpen, forplikter seg til å ikke skaffe seg dem, mot at stormaktene avskaffer sine. Hva har stormaktene gjort? Hele veien det omvendte. Og nå er ikke atommaktene sinte og frustrerte, og dermed, og så har de da fått i stand denne forbudstraktaten, og forbud mot produksjon, lagring og bruk av atomvåpen. Men tilbake til Obama. Ja. Hva var det han sa i Oslo Rådhus? Bare det er nok til å gi han Nobels fredspris. For han det var jo ettertid da, riktig. Nei, det var ikke ettertid. Han sa det under i talen. Ja, men da hadde han jo fått prisen. Ja, men han markerte jo det før han fikk prisen. Ja. Men han gjentok det i talen. Og han sa, jeg vil at Amerikas forente stater skal overholde forpliktelsene i ikke-spredningsavtalen. Alle som husker hvorfor ikke-spredningsavtalen kom med demonstrasjonen over hele Europa mot atomsprengningene og frykten for atomkrig, husker hvor viktig den avtalen er. Og så kommer en amerikansk president og sier, jeg vil at... Og han fikk i stand et møte i FNs sikkerhetsråd, der alle atommakter kom med sine statssjefer, og som sa at vi har som mål å avskaffe atomvåpen i verden. Er ikke det nok til å få fredsprisen? Jo, slutt å fnis, kulturminister. Ja, riktig. Bare helt til slutt, jeg synes det er veldig gøy, fordi det er også ganske mange morsomme ting, det er utrolig mange interessante refleksjoner du har i boka, men så har du også da selvsagt opplevelser som er litt sånn mer humoristiske, og en av dem tenkte jeg vi bare skulle avslutte med, det er nemlig, for du hadde jo Carl I. Hagen, som en som gjerne ville vært stortingspresident selv, men han var det jo nesten. Og fordi han var din vicepresident, så ville han jo alternere. Og en av dagene hvor han skulle inn, så kom han med et forslag om antrekk. Fortell litt om det. Jo, den første måneden han skulle presidere i Stortinget, så kommer han inn til meg og så sier, tror du ikke det, stortingspresident, at jeg nå bør foresi følgende, at ingen som ikke har slips og jakke på seg i stortingssalen, får ordet.
Og så så jeg opp, og han sa, ja, men vicepresident, det står jo ikke noe om det I grunnloven. Det står jo, der det jo klart at de som valgt til Stortinget har adgang til salen og kan ta ordet når de vil. Så det ble ikke noe av det da. Og nå han var litt skuffet over det, men han var også skuffet over å ikke få vinke til folket på 17. mai. Det løste han også på en artig måte. Ja, han hadde jo kontor ved siden av stortingspresidenten, da, så han, og stortingspresidenten står jo på balkongen ut mot Karl Johan. Ja, for å hilse opp til slottet, ja, egentlig. Ja, og hans kontor jo ved siden av der. Så jeg stod der og vinket da, til barnetoget. Og han etablerte seg I sitt eget vindu og også vinket til barnetoget. Det litt morsom ting da. Så det de små og morsomme opplevelser man har på Stortinget når man I presidentskapet. Ja, og jeg får bare si som en morsomhet da. Du vet, partisjefen I Sovjetunionen, han skrev også bok. Brezhnev. Ja. Og første møte I sentralkomiteen etter at den publisert, så tar alle ordet og sier at dette var en fantastisk interessant bok. Og til slutt så sier Brezhnev, jeg tror jeg må lese den boka, ja. Og det ber jeg dere, folkens, om. Vær så snill og les denne boka. Gi kjempeapplaus til stortingspresident, statsminister og så videre. Torbjørn Jagland, tusen takk.